Hallo alle sammen, i denne videoen her så skal jeg fortelle om noe som kommer til å omhandle meg. Men det kommer også til å omhandle Preps og Dennis, og dere også for den slags skyld. Når dere ser denne videoen her, så har jeg gjennomgått en operasjon som kalles gastric sleeve. Det gjorde jeg tirsdag 20. januar 2015. Og det den operasjonen gjør, er at kirurgene de opererer seg inn i magen min, og så kutter de vekk 90% av magesekken min. Jeg kan prøve å visualisere det med å vise en sånn literkopp. Det er kanskje litt vanskelig å se, men hele denne her er en liter. Det er magesekken min akkurat nå. Når jeg har operert, så kommer jeg til å ha plass til så mye i magen min. Grunnen til at jeg gjør dette her, er fordi at jeg skal gå ned i vekt. Jeg har alltid vært stor, og nå er det på tide å gjøre noe med det. Formålet med operasjonen er jo da å spise mindre, for du blir tvunget til det. Og da må jeg også tenke på å spise riktig. Jeg må tenke på hva jeg putter i meg hele tiden, og det må være nøye planlagt. Men jeg vil. Jeg har lyst til å gjøre dette. Så det innebærer at jeg må være hjemme en stund. De to første ukene så skal jeg leve på flytende mat. De to neste ukene skal jeg leve på most mat. Og da trenger jeg å være hjemme, altså en plass der dette står i fokus da. Der jeg blir bedre. Der jeg lærer meg den nye måten jeg må oppføre meg på innenfor mat og drikke. Jeg må lære meg å være mer disiplinert. Og jeg må lære meg nøyaktig hva jeg kan spise og drikke. Selv om jeg gjør dette her, så betyr det ikke at jeg slutter i Preps & Dennis. Det betyr bare det at jeg er nødt til å være hjemme litt. Forhåpentligvis så kan jeg være tilbake igjen 1. mars. Men samtidig så tar dette den tiden det trenger. Vi har allerede spilt inn litt, i hvert fall Rakkerike, som jeg er med i fremover. Så forhåpentligvis føles det ikke som om jeg er vekke da. I tillegg så tar jeg med meg mikrofon og sånn hjem. Så hvis jeg føler at jeg er bra nok til det, så kan jeg være med etter kanskje en 2 ukers tid. På videoer som vi skal spille inn da. Lørdagskos blir jo selvfølgelig vikariert. Men jeg tror nok det skal gå bra uansett. Jeg håper at dette var godt nok forklart. Som sagt, jeg skal ikke slutte i Preps & Dennis. Overhovedet ikke. Men dette er noe jeg har ventet på lenge. Dennis, jeg sa det til Dennis i fjor på den tiden her. Og sommeren 2013 så snakket jeg med legen min og ble satt opp til teamet. Så det har tatt lang tid. Nå er tiden endelig her, så jeg håper dere forstår. Det er ikke noe lett utvei. Overhovedet ikke. Altså, jeg kunne gjort det på den vanlige måten, holdt jeg for å si. Bare trent mer og spist mindre og sånn. Men det funker ikke for meg. Jeg er nødt til å gjøre dette her. Jeg vil, og jeg må. Sånn er det bare. Hvis det er noe dere lurer på angående dette her, så skriv det gjerne i kommentarfeltet. Så når jeg kommer med hjem fra sykehus og sånn, så skal jeg sette meg ned, og så skal jeg svare på alle som har et spørsmål angående dette. Forhåpentligvis så kommer jeg ikke til å føles som om jeg er så lenge vekke. Og så snakkes vi snart igjen. Ha det!